Nei, men hei, jeg så ikke deg der. Altså, nå sitter jeg bare og spiser litt yoghurt, men velkommen til episode nummer 3 av Futionen, folkens. Velkommen, velkommen. Altså, i dag så har vi en utsøkt episode, fordi som du kan se på den skjermen her akkurat nå, så har vi laget fra forrige divisjon. Altså, vi rykket opp. Ikke verdens største achievement, men vi tar til takke med opprykket til 9. div. Hvis vi bare smeller opp grunnloven, så ser dere her. Vi har da muligheten til å bruke alle typer bransjespillere fra da 60 til 64. Og under da, men ingen vil bruke mindre enn det man faktisk kan. Ikke bare det, se til min venstre. Se der. Se der. Oh yes, Martin Ødegaard er tilbake igjen. Det er da det laveste rate av kortet av alle de her. Belønningen for opprykk til divisjon 9. Vel, jeg ser frem til å bruke denne karen. Og den strålende serien med han går. Mission Martin, jeg tror ikke mange av dere er ukjente for den, men uansett, her er karen, han skal spille, og vi skal herje. Ikke bare det, vi skal åpne en Kickers-pakke, så vi beveger oss til neste side. Hallo alle Kickers-spillere som vi kan få, hallo, hallo, hallo. Kickers er da i linken i beskrivelsen. Hvis du ønsker å åpne pakker slik som meg, så er det bare å sjekke ut det, så kan du åpne litt freshe pakke her. Så i dag har jeg ekstremt lyst på en skandinavisk spiller. Altså, vi har fått mye bra pakker, spesielt den første forrige pakka. Å, herre mann, da ble det mye bra. Men vi starter i hvert fall, her er, Mesut Özil, det er så nydelig, jeg har den ikke fra før. Vi begynner å få en god samling av de Arsenal-spillerne. Vi beveger oss videre til Juan Mata. Jeg er ganske sikker på at det er Juan. Det er det så absolutt. Neste spiller er, hvem er dette? Er det Iaramendi? Nei, det er han av Paco Alcacer, ja. Nok en Luis Suarez. Det er ikke gærent. Og vi beveger oss videre til Sergio Ramos. Jeg har fått mange spillere som jeg ikke har fra før, men denne siste spilleren må være skandinavisk. Det er, Pelé, ja. Duplicate Pelé. Hvis jeg hadde hatt han her i en freepack, så måtte jeg discard han. Det hadde vært veldig trist. Men Pelé, for en pakke det der er. Hvis du også ønsker sånne pakker, nok en gang linken i beskrivelsen. Men nok en gang, ingen skandinavere. Jeg begynner å bli litt pessimistisk når det kommer til de der, ass. Ja, folkens, jeg har tatt deres forslag til betraktning. Vi har da tatt og oppgradert hele laget. Jeg ba dere bygge et lag rundt Rafik Sekhnini. La oss bare sjekke divisjon 9-laget. Oh yes, se på de gutta her, folkens. Vi har noen utsøkte spillere. Bak i mål har vi Toppel, høyest rate av danske goalkeeperen i bransjeform. Så har vi disse to. Se på pacen på de to. 79 og 75, men de er bunnsolide bak der. Og også en hyperlink, så jeg kan eventuelt bruke de høyere divisjoner også. Bekkene er egentlig bare for kjemi, egentlig. Ja, det er rett og slett bare for kjemi. Så har vi Ayer, Mjelde og ingen andre enn Aaman Persson. Mjelde er da en bunnsolid spiller, så jeg vurderer nesten å flytte han ned hit mot Ayer. Jeg tror nesten jeg gjør det i starten. Og hva gjør vi med denne plassen, folkens? Nei, jeg tror vi rett og slett bare kliner til med Martin Ødegaard. Martin er tilbake, og vi er alle fornøyde. På topp har vi da Rafik Sekhnini, 86 i pace, det kommer godt med. Også 4-star skill moves. Denne svenske Niklas Eliasson ser som han er bunnsolid også. Og så har vi en veldig overraskende Brustad. Han spiller da for samme klubb som høyrekanten min. Aldri hørte man karen her før, aldri. 40-89, veldig høy, bra, sånn halvveis bra work rate. 89 i pace og 70 physicality. Utifra de statsa der, så burde han teoretisk sett være et av de bedre spisskortene i bronsjeform. Jeg ser veldig frem til å bruke det laget her. Takk til alle som har foreslått spillere. Men uansett, la oss bare gå rett inn i den første kampen i Futionen, episode 3. Fikk et forslag av dere å bruke danske og svenske drakter, og så har jeg da Norge-flagget som logo. Vi kan kline til med Danmark-drakten i denne første kampen. Right, folkens. Vi har, å herre mann, dette her må være en Road to Glory eller noe på YouTube, fordi Andre Gray, jeg tror det er den heter, Andre, et eller annet, Gray heter han i hvert fall. Hero-kortet hans ser utrolig ut. Burnley rykker mest sannsynlig opp til PL til neste sesong, og merk mine ord, han kommer til å være en ny Danny Ings-type spiller, eller en late bloomer, sånn som Jamie Wardy. Tror han er 24 år gammel eller noe, og han kommer til å herje. Jeg har sett et par Burnley-kamper, og for en spiller han er. Men utenom det, folkens, håper dere liker denne episoden. Kan vi få 1000 likes nok en gang, da kommer det en ny episode på tirsdag. Og ikke bare det, vi fortsetter med 3 kamper per episode, hvis det skjer. Åh, det er solid. Er det Martin Ødegaard som kommer på løpet her da? Det er Martin Ødegaard Breit. Nå vet du, nå kjører vi Martin. Det er lenge siden jeg har spilt med deg. Jeg har savnet deg. Kan du få en assist med en gang? Det kan du så absolutt! Åh, det der er solid. Hva skjedde? Ok, her kommer Andresen. Sender igjennom Martin Ødegaard. Martin Ødegaard, han er ikke ukjent for å være god. Det er han så absolutt ikke. Oi! Se på den taklingen der. Det er nesten så jeg får gåsud av så godt stopperspill. Ok, Ødegaard, se på den her. God passning ut til Eliasson. Kan han vise noen skills her? Han kommer til å vri den over til Rafik. Rafik demper den, og nei, han vender om han. Han vender om, han dribler keeperen. Se på Rafik, ja, det der er solid arbeid, ass. Deilig, Rafik, det første målet i divisjon 9, og han bare faker ut keeperen helt. Keeperen forstår ikke hva som skjer. Jeg vurderte å kline til det her, men det var litt spissving. Så Rafik, han bare går innover og legger den rolig ned i venstre side av mål. Nei, det er straffespark, det er så dårlig av meg. Jeg så den komme, jeg tenkte, nå har jeg dritet meg ut. Men greia er at jeg vet at Gray går til høyre her. Se, nå redder jeg den straffa til Gray.
Ok, da har vi litt å arbeide med igjen. Han her god, han her litt sånn annerledes motstander. Det deilig å se at noen gir motstand i lavere divisjoner. Altså, bra første omgang. Jeg må bare få litt refreshment, for jeg kan rett og slett ikke tape den kampen her. Kjør da. Å nei, han kommer til å legge den inn. Han kommer garantert til å... Så bra jobba, keeper. Som har vært inkompetent i dag, det liker vi. Vi må bare fortsette med det. Å, bra, keeper. Nei, det der offside, det der offside. Se på keeperen min da. Det en David De Gea i foreklær. Det kan jeg garantere dere. Se på de redningene her da. Rafik. Nå er det din tur til å shine. Rafik Seknini! Altså, skål for den der, Rafik. Det der solid. Om det en norsk Cristiano Ronaldo, så Rafik neime meg den nærmeste du kommer, hvis du ser bort fra Lunossi-brødrene nå. Fettere. Jeg tror de kanskje fettere også, ja. Men Rafik i hvert fall veldig bra jobba. Nei, ikke. Det skjer ikke. Ok, bra. Kom igjen da, Ginger. Kom igjen da. Se på Gingeren. Muligens et frispark, men han en potet. Se på Rafik! Han skal gjenskape målet mot Viking, han. Se på det, nå skal han tulle med forsvareren. Se da, han bare tuller med forsvareren. Hetter ikke, innafor! Rafik Seknini, det her for bra. Det gjenskapning av Viking-målet, bare at han dro av to personer i stedet for en. Altså, han supergod på det spillet her. Bare se på det der, det zigzag gjennom hele. Og så en rolig avslutning som sikrer hetter ikke han. Rafik Seknini! Shit, det Gray eller Tony eller... for en... Det David G, jeg over. Ja da, ok, greit. Kombinert med en helt utrolig målvakt i David De Gea, og ingen andre enn Cristiano Ronaldo på kanten, så vinner vi denne kampen 3. Personlig tror jeg at Rafik kan bli en Fution-legende, for det her var en veldig god kamp. Altså, det var høy klasse over de tre målene der, altså. Det var veldig mye ferdigheter, ballkontroll, og ikke minst avslutningsferdigheter. Og folkens, si farvel til disse lokkene, denne manken. Akkurat nå har jeg faktisk klept meg. Jeg klepte meg på lørdag, og denne kommer opp på søndag. Så dette den aller siste episoden du ser meg med langt hår. Jeg beklager, men jeg må rett og slett ta litt, for jeg kan ikke gjøre noe med det. Hvis du så på gullsnutten, så var det en kar som skilte seg ut. Han hadde ekstremt langt hår, var ekstremt stygg, alle hatet han, og han heter Andulle. Nei, jeg bare tuller. Men uansett, jeg må ta litt, for det her går ikke. Det har vært en lang reise med langt hår, men nå er det på tide å gi litt slipp. Jeg må ha litt endringer i livet, fordi jeg ikke en konservativ bæsj, så jeg kjører på å være litt radikal og liker litt endringer. Så neste gang dere ser meg, så har jeg null hår. Jeg skal skinne meg. Nei da, men neste episode, altså fra og med neste uke, så har jeg kort hår på alle videoene jeg har spilt til. Det blir gøy, hæ? Jeg må bare kose litt med det, fordi jeg kommer til å savne det, altså. Det er liksom, det har blitt babyen min. Men sånn helt ærlig, se da, jeg har blitt kjæring. Jeg har rett og slett blitt kjæring, ja. Altså, det to gule streker. Bra, jeg liker spiriten. Ok, nå kjører vi på med svensk drakt. Kom igjen, Zlatan med oss i drakta. Jabba dabba du, det ikke en låneversjon han engang. Det et trein for Maguero, altså den nyeste som kom ut denne uka her. Muligens at han fikk han i en pakke. Jeg begynner å bli litt nervøs, jeg. Altså, nå går vi inn for å skade Aguero. Bare legge ned i bakken, for vi kan ikke ha en faremann som han der. Sjekk nå, følg med. Åh, snakkes da! Så bare setter vi fart. Se på Rafik herjer. Ok, greit, muligens han mister ballen nå. Men det var et godt forsøk, da. Ikke la han score, da blir jeg sinnet. Solid forsvarsjobb. Altså, sjela mi, det blir rett og slett varm av å se slike gode taklinger. Det blir også varm av å se Martin Ødegaard som går igjennom. Det blir også meget varm av å se han score. Det blir så varm. Martin i gang. Vi i gang. Dette strålende. Altså, bare plassere en krone på huet hans, fordi han en royal treatment for alle og enhver. Martin, sender den videre. Eliasson går videre. Eliasson får den med seg. Brustad tersjer ballen. Tar en liten finte. Brustad, kjør da. Der til. Brustad! Skal vi se om du klarer en frontflip, da. Klarer du det? Nei, det gjør du så absolutt ikke. Du tar samba i stedet for, ja. Altså, du ikke noe Shakira. Du ikke noe espanol. Du norsk, og du skal ikke ta noe samba-greier. Men det fint mål, da. Det skal du ha. Eldri, om du skal klare å gå igjennom her. Eldri, kom igjen da. Ta han. Å, herregud, jeg har godt innlegg. Det se på De Gea. Altså, det så mange gode prestasjoner i dag, så jeg vet ikke helt hva tittelen skal være. Den norske De Gea, den norske Ronaldo, den norske Per Siljan Skjelbred. Altså, Per Siljan Skjelbred unik. Det ingen andre enn Per Siljan Skjelbred som Per Siljan Skjelbred. Altså, vil dere se hvor god jeg så god jeg. Jeg har ett skudd på mål, og jeg har to mål. Så god jeg. Trenger ikke å skyte på mål flere ganger enn nødvendig, vet du. Det derfor vi bare skyter en gang og får to mål ut av det. Bang! Å, taklinga der, da. Ok, Martin Ødegaard, du har vært lite involvert i det siste, men nå skal du faktisk bare gå igjennom. Å, Martin Ødegaard! Altså, det så nydelig. Jeg får flashbacks til Mission Martin-tidene. Det der strålende. Han bare tar seg en liten spasertur igjennom, en liten søndagstur, i og med at det søndag i dag. Tar en ballroll forbi keeperen, og der det mål. Altså, hvorfor lager han sånn lyd? Jeg tror at greenscreenen min snart kollapser. Jeg klarer ikke å fokusere. Greenscreen, hold munnen der. Nei, den døde! Jeg visste det! Ok, vi tar og dribler litt, kom igjen da. Ok, jeg vil faktisk ikke score nå, men Gingard går igjennom. Gingard går imellom. Åh, så greenscreenen ødelagt. Søren, altså, nå ser det veldig uprofesjonelt ut. Altså, målet var bra. Jeg skal ikke lyve på det, men jeg klarte faktisk ikke å holde fokus, fordi den her laget sånne rare lyder. Men jeg tror det mål i bakgrunnen nå, så det var fint. Vi legger den i nærmeste. Ginger power. Det 4-0. Det begynner å bli relativt one-sided, om jeg skal si det på den måten.
Bjørkeblåserkampen, og det er på tide nå. Oi, der vant vi! 4-0, relativt komfortabelt. Vi bare flyter gjennom 9. div. Jeg skjønner ikke hva som er greia med 10. div, men jeg klarer ikke å gå ubeseiret gjennom den. Vis meg det siste laget jeg skal knuse. Vis meg det! Åh, det er ikke én link. Det er ikke én link. Hva er det han her har røyka? Jeg tror han har misforstått konseptet med Ultimate Team og kjemi. Så Brustad, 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 Brustad. Bruk pacen da, så bare fjum! Vi vil bare fly forbi. Brustad da, du har 20 i hurtighet. Hvorfor? Altså, nå har jeg en veldig god følelse, fordi Martin Ødegaard går igjennom, og Martin Ødegaard kommer til å legge den i nærmeste, og Martin Ødegaard kommer til å bombe. Sånne her auksjonerere på Discovery Channel og Max og sånt hadde vært stolt over det der, fordi det gikk utrolig fort. Martin Ødegaard går igjennom, Martin Ødegaard, Martin Ødegaard. Sender den til Brustad, Brustad, nå har du ett valg, og det er å score. Ikke bom! Bra, Brustad! Nei, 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 nei! Å, David De Gea! Altså, den karen her, han kan lage tacoen min, for å si det sånn. Han er en gud. Altså, Mjelde, du har en slegge uten like! Er den karen her bronsje, eller er den gull? Jeg er litt i tvil. 3 av 3 kamper er vunnet. 9. divisjon går som melk og fløte. Og Martin Ødegaard, han er virkelig i gang. Vi har 2 kamper igjen i 1. divisjon, og jeg har muligheten til å da vinne titelen. Kommer jeg til å bytte til det laget her i den neste siste kampen, og så skal jeg vinne 1. divisjon med dette bransjelaget. Det er en virtuell handshake, folkens. Med det kan vi vinne innen 2 kamper i neste episode. Det blir veldig bra. Opprykk og lignende, og muligens en ny premie også. Blunk, blunk. Så, folkens, det er søndag. Legg ned like da. Søndag er nydelig. Det er fantastisk vær ute. Forhåpentligvis ikke regn eller noe, for det er bare skudd i blinden. Det er nå torsdag for meg. Men du vet jeg digger det. Legg ned like. 1000 likes, så kommer det en ny episode på tirsdag. Jeg kommer da til å klippe meg. Beklager for det. Jeg håper ikke dere er hårsåret om den saken. Å, herregud, herregud. Abonner for mer, jeg legger meg nå.